her, og hvorfor drukner dere i havet mitt? Takk for at du reddet oss. Vi er ute og leter etter et nytt hjem. Men så sprang esken vår lekk. Ja, du reddet livene våre. Og det dyrebare mobilbatteriet. Isbjørns liv er i dine hender. Jeg er kanskje en hensynsløs sjørøver på utsiden, men inni er jeg varm. Og mener blodig alvor. Sa du sjørøver, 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 sjørøver. Klapp igjen! Vær så snill, kaptein Polly. Kan vi bli en del av mannskapet? Vi har drømt om å være sjørøver i mer enn 1, 2, 3, 4, 5, 20 minutter. Wow, hvordan kan tre søte sjøhunder være til nytte for kaptein Polly? Tidenes verste sjørøver! Hei, vi ser kanskje søte ut, men vi er også myke, koselige, gode og helten. Poenget er at vi har mer å tilby enn bare utseende. For eksempel har vi dette! Et kart over ekte sjørøvere! Kjenner du den øya? Det er skjulestedet for den største og mest imponerende skatten på alle sju hav. Men vær advart, for rundt skatten er det felle bonanza. Så dere vil trenge en kaptein som er sterk nok til å lede dere til skatten. Og jeg er rette fugl for jobben. Ja! Kom igjen, Pompon! Herfra til evigheten viker ingen sjørøver for fare, men skur mot horisonten etter den store skatten. Jeg må si jeg liker stilen din, kompis. Hva om jeg gjør deg til styrmann? Himmel og hav! Jeg mener, det er en ære, kaptein. Kom med dere to. Er dere klare til å gå inn i historien som tidens største sjørøvere? Tidens største sjørøvere? Hva? Velkommen ombord, slubberter! Vi letter anker! Rull ut seil! Flytter mine brannseil! Vi setter kurs mot ekte sjørøverøy! Og eventyret! Sier at ekte sjørøveri er rett forut. Ai, ai! Kaptein, hva med de skumle tordenskyene som bygger seg opp der borte? Hold kursen, gutt. Vi står imot stormen. Ai, ai! Gris, er ikke det veldig farlig? Seiler vi inn i det, blir vi blåst i filler og knust i pinneved. Beklager, Pan-Pan. Jeg er styrmann, så jeg er enig med kapteinen her. Vi kan stole på henne, så vi kan stole på at du blir sjøsjuk veldig snart. Det var det jeg sa. Dere, vi må snu skipet! Det er en malstrøm! Dette er galskap! Panda, vi er sjørøvere nå. Vi skal møte alle farer med latter. Hvem er det du vil li i et øyeblikk sånn som dette? En ekte sjørøver lever livet, sant, kammer? Er vi fortapt på havets bunn? Nei, det lukter ikke sånn.